Hva er det jeg skal bli av? Manager. Oi. Yes. Det er music. Dere kan ikke være genert på kamera, dere skal inn på musikk, jo. Managere. Hva er det dere gikk igjen? Music Business Management. Jeg går Music Business Production. Ok, hva er forskjellen på de to? Eller? Mitt har mye mer fokus på, altså litt mer fokus på bransjen, og ledelse og prosjektledelse og litt sånn. Og så der er de utøvende produksjon, da. Og nå har vi et A&R-prosjekt på tvers av linjene, hvor vi får artister fra Sverige, som vi da skal utvikle. Så vi skal da holde på med branding og image, og spille inn 5 demoer, ja, og slippe en låt neste år. Har dere studio her på huset, eller? Det har vi. Ja, det er rett bak deg. Hæ? Ja. Den det døra, den, ja, kan være at det er noen der. Hei, dere er her. Er det mulig å komme inn og få se? Bare å stikke på, da. Det er musikk her, da. Hey. Her lukta det kreativitet. Men det var fancy studio her, da. Fy søren, jeg ble imponert, jeg. Så det her er skole. Yes. Det er det. Men er du lærer, eller er du student? Nei, jeg er student. Jeg går andre året på Music Business Production. Kan vi høre på noe av det, eller høre på litt av det? Bare... det kan vi gjøre. Won't you be real with me? Won't you be real? Won't you be real with me? Ok. Så det er en artist fra Sverige? Nei, hun går første året i... yes, her på Music Business. Det er litt sånn som det fungerer i bransjen på ekte, da. Så vi får teste oss litt hvordan det er å utvikle en artist fra start til release. Mikken står klar, det er egentlig bare å prøve seg. Det vil jeg si, kaste noen flammer og noen bars. Ja, en bit klar faktisk. Hvis du vil kjøre på. Kanskje jeg skal bare gå og prøve? Ja, bare gå på, ja. Bare ta det jeg tenker på. Greit, faen, jeg vil bli artist, da. Føler seg litt sånn... Nice. Er du klar? Ja. I was born ready. Ok, da må jeg skru på bagen som min. Nå er jeg for bære. Ok. Kom her. Jeg befinner meg i arena. Her er jeg med mine venner. Og jeg er i høyskolen i Innlandet, som består av 6 skoler. 6 skoler, altså. Der har du Rena, Hamar, Lillehammer, Elverum, Lester, Evenstad. På høyskolen i Innlandet, der kommer man inn i landet.